Kai Stensheim ser seg klar her. Hun har fått seg en liten sjokoladebitte her. Kassa! Det er året vi skal komme i form på, tror jeg. Sen och kan köta nu. Glädje att sätta en unge. Då har vi guttene. Han kjøper seg noen kjeiser, for nå skal han jo på isen. Hei! Gamle kasseapparater. Ta-ta! Ta-la-ta-la! Her kommer kassen! Klauen! Hehehe!
Så bare begynne å ordne. Han gjør seg klar nå. Han elektrisk. Han utfordrende. Noe du vil si for gruppa? Sine første steg her nå. Han nyfødt på isen. Hva han gjør da, så må du dekke sånn. Trøst opp. Bare låne de hatter på, ta i på rønn. Piruetta, Karlsen. Ja, så bra, men kanskje han tør å gjøre så jævla mye. Vi er litt under. Vi håper på et lite fall her. Aldri så lite. Her har vi foran dessverre. I full action. Noen kommentarer?